Helene Marie Fossesholm, Norgesmester. Hva tenker du om det? Nei, det var veldig morsomt å bli norgesmester i dag, men jeg må si det var tungt å gå finalen i dag. Det var mye push bakfra, og jeg merket at jeg kom opp i den siste bakken. Og jeg merket at Sigrid kom opp og se om det bare svelget i meg det jeg hadde av Siri i beina, og tenkte på det helt annet, for det kom jo Nordtorskjøtt, det kom jo etterpå, og det var jo nesten enda verre. Hvordan var det å komme opp oppløpet her og begynne å føle på at dette gullet satt i lomma di? Altså, jeg følte ikke at det gullet var i lomma før jeg krysset målstreken og så jeg var først, for det var tungt og oppløpet føltes langt. Og så, ja, når man har syre og er sliten, så blir det enda lenger. Hvor mye betyr et NM-gull her? Et NM-gull betyr mye. Det er jo Norges mesterskap, så det er jo morsomt å vite at man hevder seg i sprint også.